Ja. Jeg skal snakke om velferdsteknologi. Som innlederen sa, så leder jeg et arbeid på vegne av Helsedirektoratet, Direktorat for Helse og KS. Vi samarbeider veldig tett og godt om at flere og flere kommuner skal ta i bruk dette begrepet velferdsteknologi. Og før jeg går litt inn og forklarer litt mer rundt det begrepet, hva det for noe egentlig? Og hva slags nytte og gevinst det gir? Og hvordan står det til? Så jeg har lyst til å bare si en liten sånn løyperapport fra hvordan det går med den generelle utviklingen av velferdsteknologi i Norge. Og det vi ser, og det som egentlig han så godt sa, det at velferdsteknologi i økende grad nå blir tatt i bruk i norske kommuner. Vi er veldig glad for det. Jeg kommer også nærmere tilbake til hva vi mener med det. Kommunene gjør en kjempeinnsats, flere og flere. De godt i gang med arbeidet. Det hardt, det krevende arbeid. Vi mener fremdeles at tempo må opp. Det nå prøvd ut over en årrekke. Ulike prosjekter, ulike tjenesteområder, ulike teknologier i mange kommuner. De dokumentert, det vist at det virker. Pasientene, tjenestemottakerne, brukerne fornøyd. Ansatte fornøyd. Da det ingen grunn til å ikke prøve å utforske et område her for andre kommuner som fremdeles sitter på gjæret. Og så må jeg ta og dvele litt ved det et poeng som ikke kan sies ofte nok. At velferdsteknologi, det handler ikke om teknologi. Det handler om oss, mennesker. Det handler om måter å levere helse- og omsorgstjenester på bedre, mer effektive måter til det beste for pasientene, for det beste for brukerne. Være på jakt etter nye måter å levere tjenester på. Det veldig viktig for å kunne møtekomme de utfordringene som vi har og står overfor i samfunnet. Det også muligheter her. Sånn. Og summen på dette her, det handler om innovasjon. Innovasjon i omsorg. Så, hva i all verden egentlig velferdsteknologi? Det en rask og rivende teknologisk utvikling der ute. Det får dere med dere. Det roboter, det kunstig intelligens, det informasjonsrobotikk, det blockchain, det så mange begreper at man går fort vill i dette her. Og definisjonene våre av teknologi og kategorisering, det klarer nesten ikke å holde tritt med utviklingen. For velferdsteknologi, slik vi ser det, har vi delt inn i fire, og snart så ikke dette her passende lenger, for dette smelter sammen og konvergerer. Men øverste venstre, og det det jeg egentlig kommer til å snakke mest om i dag, det vi kaller trygghetsskapende teknologier. Det dere ser bildet på her, det ulike former for tilsynsløsninger, altså digital tilsyn, kameraovervåkning og så videre. Det trygghetsalarmer, det GPS, altså varsling- og sporingsteknologi. Det medisineringsstøtte, som sørger for at de som bor hjemme tar medisinen sin når de skal, uten å måtte sitte og vente og være avhengig av at det kommer noen inn døra flere ganger om dagen. Og det elektroniske dørlåser. Bergen kommune har nettopp kommet fram med resultater der, som veldig, veldig bra. I det hele tatt, det teknologi som muliggjør at folk kan bo og klare seg selv, oppleve mer trygghet i hverdagen sin, mer mestring, leve livet på de premisser man selv vil. Nederst til venstre der, så har vi mestringsteknologier. Der driver vi fortsatt utprøving. Dette det vi kaller medisinsk avstandsoppfølging, at du får sensorer og målutstyr som du kan ha på deg hjemme hvis du har en kronisk sykdom. Så kan du laste opp de dataene til en iPad, et nettbrett, sende signaler til helsetjenesten. Og de kan da agere på de verdiene som gir utslag der, og ta kontakt, koble på fastlegen, koble på det som måtte til av behandlende helsehjelp, hvis det behov for det. Dette har svært lovende signaler i de utprøvingene vi ser. Det gir en større mestring av sykdomsbildet sitt. Det skal også komme tilbake til. På høyre siden her så har vi det vi kaller utredning og behandlingsteknologier. Hvis man på internasjonale konferanser så kaller man dette hospital at home løsninger. Det hvor sykehusene kommer inn dette. Sykehusene tar i økende grad bruk det vi kaller behandlings- og utredningsteknologi. Altså de flytter mye av det som skjer i sykehuset i dag hjem til folk. Det kan være ultralyd med løsninger, det kan være sårbehandling og så videre. Teknologi gjør jo det. Den opphever på en måte behov for å være et fysisk sted. Og det lettere, og det gjør det bedre for pasienten og brukerne. Den siste kategorien der, og det den som vokser definitivt raskest,
Der det så mye forskjellige bøster. Vi kaller det Internet of Things, wearable, pulsklokker, intelligente briller, det hele universet, blockchain. Det så mange begreper der, at der skal man virkelig være våken for å følge med I timen. Men dette her, budskapet her at vi I det nasjonale programmet, vi fokuserer nå på de to til venstre her, og så ser vi det, at om ganske kort tid, så vil mye av dette her smelte sammen og skape sømløshet rundt på en måte tjenestemottagerne. Så det sagt. Litt om det nasjonale programmet for velferdsteknologi. Det ble etablert I 2013. Det hadde som mål at flere kommuner skal ta I bruk teknologi som virker til det beste. Utgangspunktet var en NOU som kom I 2011, Innovasjon I omsorg, ledet av Kåre Hagen. Så kom det en stortingsmelding året etter, som heter Morgendagens omsorg, og der velferdsteknologi beskrevet som et satsningsområde. I dag så vi cirka halvveis I løypa fram mot 2020, hvor vi har som mål at de aller fleste kommunene, vi skal si alle kommunene som har behov for det, tar I bruk velferdsteknologiske løsninger. Vi samarbeider, helsedirektoratet, direktorat for ELSE og KS, veldig tett og godt samarbeid. Den viktigste jobben gjøres ute I kommunene. Vi har gjort en super innsats av de kommunene som har vært en del av programmet, men også kommuner som utenfor programmet. Målet at dette her, den måten å levere helse- og omsorgstjenester på brukernes premisser, når det behov for det, det skal bli den nye normalen. Og det veldig viktig da å ha med seg at man ikke skal tvinge teknologi på noen som ikke vil ha det, men de som vil ha det, og det det veldig mange som nå sier at de vil, de skal få et tilbud om det. Det målet. Dette målene vi skal oppnå, og som vi på vei på god vei til. Det å få folk som vil og klare seg selv til å bo lenger hjemme. De aller fleste, hvis du spør, vil du flytte på sykehjem eller vil du på eldrehjem, så nei, vil jeg egentlig leve livet slik jeg har det. Og som Bjørn Gullvåg sa, vil du stadig friskere eldre og så videre. Vel, da det mye større grad nå enn det bare var for få år siden, muligheter nå med hjelp av teknologi, til at man kan få til det, uten at det skal bli på kostning av den tryggheten og den sikkerheten, kontakten med pårørende, kontakten med sitt sosiale nettverk. Dette med å mestre egen helse når man får kroniske sykdommer, gjerne flere av gangen også, veldig viktig. Jeg kommer tilbake til det. Og så det en veldig viktig poeng som ikke skal underkommuneres på noen måte. Velferdsteknologi og måten å omstille tjenestene, det frigjør tid og øker også omsorgskapasiteten. Det skal ikke erstatte helsepersonell. De skal supplere helsepersonell, sånn at de får bedre tid til de som trenger det mer. Og de som kan og vil klare seg selv mer, skal settes I stand til det. Dette jo ikke noen hypoteser lenger, det liksom litt poenget her. Dette har vi nå sett gang på gang, dokumentert I diverse rapporter fra de kommunene vi samarbeider med, at faktisk virker. Det gir store gevinster når den brukes riktig. Og den siste halvdelen av ansetningen her ekstremt viktig. Teknologi, det kan være litt fremmed. Du må ha tillit til den, det må virke. Og gjør du det for raskt, kjøper du en dings, og plugger den I veggen og ruller den ut til en bruker uten å gi opplæring til brukeren selv, til de pårørende, til de ansatte. Og hvis du på en måte, han piper når han ikke skal, eller svikter I avgjørende øyeblikk, ja, da skyves dette fra hverandre med en gang. Så du har den grundige jobben med innføring og endringsledelse, som det heter, opplæring, endre arbeidsprosess og rutiner, det en ekstremt viktig suksesskriterium for å få dette til. Men vi har nå, og jeg skal vise eksempler på det vi kaller gevinstrapporter senere, sett tydelig at det gir økt kvalitet I tjenesten, altså sett fra de som mottar tjenesten. De peker på trygghet, mestring, frihet, selvstendighet. Det sparer tid for de ansatte I helse- og omsorgstjenestene. Og den tiden kan de bruke mer fornuftig mot pasienter som trenger det mer. Det reduserer behov for administrativ tid, å sitte og punche I systemer og så videre. Det kan være mer ute hos pasientene. Og så unngår kommunene kostnader som de ellers ville hatt. Noen kommuner begynner nå også å se på nedtrekkebudsjettene. De aller fleste ser at vi fremdeles nødt til å få flere varme hender inn I helsetjenestene. Men denne teknologien kan supplere slik at utviklingsvekstkurven kan flates ut noe. Det good news. Jeg kunne stått en time og snakket om hvordan brukerne, altså pasientene,
upplever disse tjenestene i våre forskningsrapporter. Så jeg har bare et lite utsnitt av dem her. Første her, en bruker, dette en bruker i Oslo, med KOLS, som har dette helsesjekk, som måler verdiene sine, fyller ut spørreskjema på en iPad, sender dette til responstjenesten i Oslo kommune. Hun hadde vært plaget med mye angst, fordi de dagene som veldig dårlige, puster man dårlig, og så vil man gjerne gjennomføre det treningsopplegget som helsetjenesten har sagt. Så gjør man det, og så går det gærent, og så får man nærmest panikk, og så ringer man blålys, og så man på sykehus, og så man til fastlegen, og så man i en sånn loop. Denne pasienten nesten ikke på sykehus lenger, fordi man nettopp ser og kan predikere litt hvordan dagsformen Du bør ikke ta den turen i dag. Og da ser man det at sykehusinnleggelsen i Oslo kommune det går ned. Kvinne 87, elektronisk medisineringsstøtte, kan nå planlegge dagen sin på egne premisser. Kan bestemme seg for at i dag har lyst til å gå den turen til parken eller gjøre det. Men så ofte sånn at man må sitte og vente 2-3 ganger om dagen på hjemmetjenesten. For å komme inn og gi medisinene, når man kan egentlig gjøre det selv ved hjelp av en løsning, som piper hvis du ikke tar den, og så ringer de deg opp hvis du ikke har tatt medisinen dine. Og det fører også til riktigere medisinbruk, og bedre dokumentasjon av medisinbruken også. Brukere av GPS 81 år gleder seg til å gå ut alene hver dag. Det ekstremt viktig, og vi har snakket mye om fysisk aktivitet her i dag, det at man får komme seg ut i frisk luft uten å være redd for å sette i gang brand- og alarmtjenester, og unødvendig forstyrre pårørende som kanskje på jobb og så videre. Ekstremt viktig. En bruker i Larvik sier at en dag uten tur en dårlig dag. Dette bare et lite knippe av eksempler. Digitalt nattilsyn opplever mange pasienter som mindre inngripende enn at personellet kommer inn om natta for å se om man sover. Blir man vekt, og så får man ikke sove igjen. Eller optimalisering av kjøreruter ved hjelp av informasjonsalgoritmer og GPS gjør at hjemmesykepleien i Horten kommune frigjør to stillinger nærmest, altså 2 timer av dagen, før var å sette opp listen og lage planene. Nå kan de to sykepleierne være ute i tjenesten stedet, fordi man gjør dette smartere, sånn som Posten egentlig opererer sitt logistikksystem. Litt om hvordan programmet jobber, fordi som jeg sa, kommunene gjør selve jobben der ute. Det de som omstiller tjenesten sine og lærer opp, innfører og anskaffer ny teknologi. Det vi gjør at vi samarbeider veldig tett med dem og innhenter den kunnskapen og de erfaringene som de gjør underveis. Og så gir vi de råd tilbake til de som på en måte ikke har kommet like langt. Så her ser dere ulike rapporter. Vi har gitt råd om å gå fra analoge trygghetsalarmer til digitale trygghetsalarmer. Vi gir tekniske krav og spesifikasjoner som gjør at kommunene som innkjøpere blir bedre bestillere til et leverandørmarked som vi helt avhengig av fungerer. Og når leverandørmarkedet vet hva slags rådgivning og hva som kommer i spesifikasjonen i anskaffelsene, så får du et bedre samspill mellom kunde og leverandør. For det har vært en stor bøyg så langt. Vi jobber med infrastruktur. Digital infrastruktur med standarder som gjør at denne teknologien skal spille sammen. Det kommer jeg tilbake til helt på slutten. Vi gir råd om hvordan de vil innrette responstjenesten sine med kompetanse, svartid og så videre. Dette setter kommunene veldig stor pris på, for det ikke så lett å begynne med dette. Og ikke minst, de to rapportene til høyre der, de våre gevinstrapporter, og her det bare anbefaler jeg å finne rapportene på helsedirektoratet sine sider og direktorat for helse. For her står det veldig mye bra om hvordan dette virker til det beste. Så sa jeg det at det begynner nå å rulle med velferdsteknologi ute i landet. Vi har bestilt en kunnskapsoppsummering, som det heter, fra Nasjonalt senter for e-helseforskning. Det gjorde vi i fjor. Kan dere finne ut hva slags type aktivitet det på velferdsteknologiområdet nå i norske kommuner? Smått og stort. Det trenger ikke å være implementert i drift, men rett og slett vi må vite noe om det generelle aktivitetsnivået. Og det egentlig ganske gledelig lesning, fordi bare på 3 år nå så har det vært en dobling av aktiviteten, og i enkelte regioner en firedobling av aktiviteten. Cirka over 50% av kommunene har velferdsteknikkprosjekter. Det over 200 prosjekter som kartlagt. Egentlig må man gjøre en litt rask analyse av hva som tilgjengelig informasjon, og hva man har funnet ut i samtaler med eksperter i regionene. Det kan hende det mer. Så vil noen si,
Dette skulle vært og kunne vært mye høyere tall. Men det tar tid med denne omstillingen. Så vi er fornøyd med dette her, men tempo må opp, som jeg sa innledningsvis. Når vi spør disse kommunene som har vært utenfor programmet eller innenfor programmet, hva slags erfaringer, hva de store greiene med dette, de store utfordringene dere ser? Og det samsvarer helt. Det første er dette her med å lære seg noe nytt. Det innebærer at du må gi slipp på noe annet. Dette må avlæres. Gi slipp på gamle rutiner. Man er så instudert i måten å jobbe på. Det er satt så kraftig på liksom, måte strukturer på arbeidsprosesser og rutiner, at det å endre på det, det krever sitt. Da var jeg inne på det, at endringsledelse og tjenesteinnovasjon er mye viktigere enn selve teknologien. For 10-15 år siden i IKT-prosjekter så snakket vi om at det var 30% teknologi og 70% det var organisasjonsutvikling, omstilling og opplæring. Nå har dette endret seg. Altså teknologien blir mer enkel egentlig. Mye mer hyllevare, den lettere å anskaffe og implementere. Men det blir desto mer jobb på organisasjonsutviklingssiden, opplæring og rutinesiden. Snart er det jo ikke noe teknologi igjen. Altså det digitalisering innebærer, jeg hørte på en konferanse forleden, at man snakker ikke i like stor grad om IT-prosjekt lenger, men større eller mindre grad av organisasjonsutviklingsprosjekter. For digitalisering og teknologi er på en eller annen måte med allikevel. Den tredje, som også har blitt nevnt tidligere i dag, ekstremt viktig med å fokusere på kompetanseutvikling, også utenfor egen profesjonskultur. Helsefagsarbeidere må lære seg å interessere seg mer for teknologi, og teknologer må lære seg mer om helsefag. Når de her møtes, flere fagdisipliner møtes, da oppstår magien, og så setter man pasienten i sentrum og spør hva viktig for deg, hvilke behov har du? Da alle disse kreftene her rundt utrolig bra. Helt på tampen, vi sier nå, vi, i programmet så har vi nå iverksatt det vi kaller en spredningsfase. Nå mener vi at det nå har på disse trygghetsskapende teknologiene så vært prøvd ut nok, nå må dere implementere dette. Så vi har lyst ut en tilskuddsordning for å søke om midler, få økonomisk støtte til prosjektledelse, implementeringsstøtte og så videre. Vi mottok 6. april 72 implementeringssøknader fra kommunene. Det var langt over forventning, fordi bak de 72 søknadene så var det 264 kommuner som samarbeider. Vi begynner å se stordriftsfordel dette her, det er kjempebra. Og så har vi 20,7 midler sammen med fylkesmennene å dele ut. Så jeg skal ikke si så mye mer enn det, annet enn at vi nå jobber for å tildele og ta opp og nye kommuner for å få i gang ordentlig sånn implementeringsbevegelse i landet. Så det fremdeles noen kommuner som nøler og som ikke har tatt ballen skikkelig. Så det blir den store utfordringen de neste tre årene. Hvordan skal vi få mobilisert alle? Så noen ord om teknologi og marked. Som vi kjenner fra spesialisthelsetjenesten og sykehusverden, så må det logges på ulike systemer. Det er ett journalsystem, det er ett labbrønkesystem, det er ett operasjonsplanleggingssystem, det er ett system for kurve. Så snakker ikke disse systemene sammen. Nå har vi en anledning, fordi velferdsteknologien ikke er kommet helt i 100% i gang igjen, til å etablere det vi kaller en nasjonal velferdsteknologiarkitektur, som spiller sammen med en nasjonal e-helsearkitektur. Vi har en helt klar plan om at vi skal gjøre det mye lettere for kommuner å anskaffe innovativ teknologi der ute, som kan plugges på en nasjonal infrastruktur som gjør at dataene, informasjonen flyter mellom de ulike systemene. Fra kommunen til fastlegen, til sykehuset, til pasienten og innbyggernes egne systemer. Dette er vi på god vei til å få til. Teknologien, muligheter, altså det er muligheter. Sånne plattformer finnes på andre samfunnssektorer, så virker dette. Så vi skal ikke finne opp kruttet her nå. Vi må gjenbruke komponenter og få det til å samspille med det øvrige. Det er et krevende arbeid. Det tar tid, men vi jobber helt systematisk med å få det til. Det aller siste poenget mitt er at vi trenger et næringsliv. Vi trenger en helsenæring, vi trenger en markedsutvikling. Og der jobber vi. Vi har tett og god dialog med leverandører, for vi trenger de. Vi skal ikke utvikle velferdsteknologiløsninger selv i staten. Vi skal bruke markedets krefter, men vi kan tilrettelegge for at det blir lettere for de å komme inn på markedet, utvikle innovative nye systemer som snakker sammen med den øvrige helse- og omsorgstjenesten.
Og så har vi dette med innovative offentlige anskaffelser. Vi samarbeider med leverandørutviklingsprogrammet til Difi og KS og NHO. Så det veldig, veldig, veldig bra. Så jeg håper jeg har gitt et lite inntrykk at det går bra på dette området. Det mer igjen, men fremtiden ser lys ut på dette. Takk for meg.